ja, må gjøre det. Ja, ok, greit. Ser dere hvem jeg har med meg? Min bestefar Nida. Ja. Og vi skal gjøre en first impression fra oss. Med, nei, fra. Hola, chico! Ok, velkommen til en ny video her på min kanal. Og i dag har vi med Ida, min bestefar. One and only. Og vi skal gjøre en first impression på spansk godteri som jeg kjøpte med meg hjem fra Spania, når jeg var i Spania. Ja. Og vi har litt sånn forskjellig milka, et eller annet lange strågreier. Ja, spørsmålet hva det er. Et eller annet sånn greier som jeg tror jeg har egentlig smakt før. Denne ser så god ut. Hva heter? Panna. Bra! Ok, så. Greit. Men en annen ting, folkens, jeg har fått studio-lys. Look at that light. No. Skal du ha en talo, eller? Eller venner informasjonen. Jeg venter til kompisen. Med du liker videoen, så... Lego. Vi skal starte med noe som heter Fruitella. Nutella. Det var ikke lyd. Lego. Lego. Nei, det skal jeg se. Ok. Det er sånn rue inni her. Ja. Thank you. Jeg forventer bare å smake jordbær. Lukter godt. Smaker egentlig ikke kaffe. Lukter kaffe, egentlig. Jeg synes ikke det lukter noe. 1, 2, 3, glad på. Glad. Bra, jeg får til reguleringen. Jeg har ting som sier ting. Jeg føler som sier at jeg trener meg. Dobbel hakker nå. Ja, ok. Ja, ok. Nå skal jeg gi fra 1 til 10. Men jeg vet liksom ikke hvor han skal bli. Jeg gir han 5 av 10, siden han var helt ok. Ja, jeg gir han 5 av 10. Smaker det, liksom? Ja, ok, her er forskjellige smaker. Det er denne her... Smaker. Frutella... ok, det er en rosa. Takk. Rosa. Oransje. Gul. Det er det jeg ser. Ok, vi starter med rosa, da. Kjøl med andre, da smakte en strawberry. Lego så mye. Lego. Jeg vet ikke hva, skal du fyre? Jeg synes faktisk den var mindre god. Ja. Ok, jeg gir den med 4 av 10. Jeg gir den 3 av 10. Den var så kjedelig. Ok, så tar vi orange, ok? Jeg synes ikke orange er så godt. What is wrong with you? What is wrong with you, girl? What is wrong with you, girl? Du kommer til å bli mobba på videoene. Lego! 4 av 10. Jeg gir den 5 i. Den har jo mye smak. Den hadde jo det for den andre. Ok, og så tar vi denne gule, Lego Lemon. Lego. Den er god. Styr den, ja. Ordre nå, nei. Sjuere. Ti? Ok, nå må smake det, for jeg er helt spønt på det. Det er så ekkelt. Dritt ekkelt. Ok, men så smaker dette her, så er det fra Fini. Strawberry and cream. Ser dritt ekkelt ut. Jeg ble faktisk litt kram av ordet cream nå. Du er en cream, du. Burn! Nei, ikke sant. Burn! I need some water! Husker du? Drikker dere børn? Husk noen røde fjell. Det er sånn. Et fjell dekker mensen. Ok, skal du snakke om det? Åh, for faen. Jeg har galt meg. Jeg kan ikke banne på... Fis. Se, 1, 2, 3. La som det er en sånn tablet. Det er en 2 av 10 fra snart. Hva gjør han? Går han til 9 eller? 1 er 9. 1. Jeg er så spennende på dansjen. Ok, vi skal ta Milka og Oreo. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Look at that. Ok, vi får den. Ja, du skal bli litt mer på dine. Ok, klar? 1, 2, 3. Men det var bedre enn Freya og Oreo. Hvor tøtt du sier med en flere igjen? Vet ikke. Heaven. Å, fytti støyke katter, den var god. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det, du må. Ja,
Jeg gir denne solglad 10 av 10, for den var dritgod. Å, fy faen. Og så skal vi ta Milky Chips. Oi, hjelp noe. Det er sånn vanlig safari-chips igjen, liksom. Jeg vet ikke om det er safari-chips, men det er sånn liknende. Altså, det er ikke det vi den. Jeg er så sånn gubbelig noe, ikke. Der. Nei. Det var kjedelig inni. Ja, god. Har du, det kjører sjokoladen rundt for Drico. Hvor mange kunder har du? Ok, nå skal vi ta... Kan vi ta det til hotellene? Asj, ja. Vi sitter trolig Tara... Tarantula. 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 Rett fra dyrebutikken. Er det bra? Vær så snill. Jeg vil ha bygg. Jeg tror ikke jeg er tilbake. Åh, bare lekker så mye. Åh, jeg liker faktisk. Lego. Jeg spiser noe. Jeg spiser hele. Jeg føler jeg spiser en edderkopp. Du er en edderkopp. En burn. Jeg følte ikke den burn. Se fargen. Ingen blek. Hvor mye? Ta nå. Fyra av ti. Det var ikke ekkelt, men det var bare gummi, liksom. Jeg vil ha fyra. Kan du ta det? Yes! Let's do okay, it! Ok, dette heter Sugar Fresh. Og Fresa. Fresa er vel jobba, tror jeg, på spansk. Fresa. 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 Det er sånn... Vent, om jeg må ha saks til at du klikker. Gi deg, ja. Vi har sånne små... Ja, det er bare sånne... Oi! Men hvorfor sikkert rød tunge? Ok. De er helt røde. Og de heter... Ja, det er ikke sant. Skal vi tygge av de, liksom? Skal du bite den litt opp? Jeg er egentlig. Oh my god. Oh my god. Hvor er den her, da? Ok, du, nå bruker du voldelig også, så nå tror jeg vi må skru med den da. Ok, jeg skal prøve å se hva som er mye. Ungelig. Den tar 10 av 10. Ja. Ja, dette er tre siste tingene, og dette er Trolley Watermelon. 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 Åh, nå er kjeften da. Cheers. Cheers, mate. Lego. Grønne smakker godt. Jeg gjør en 4. Jeg synes faktisk ikke den var så god. Det var en grei. Og jeg elsker den nå. 4 av 10. Så kan du. Ok. Vi skal ta noen kjeks. Det er Hello Panda. Panda, panda, panda. Missa du dæven? Ja. Nei, det står... Creamy chocolate. Så gitt. Altså, når jeg hører panda, så ser jeg bare... Panda. Og så bra! Og så er det en påse med kjeks. Ikke dette kjeks. Ok, nå Og de ligger jo på de der... I din blå påse? Det er blå påse, det er ikke sånn. Med sånn panda på. Cheers, mate. Jeg har bare en ting å si. Ra! Tja, tid. Den er faktisk veldig god.
Ja, veldig god idé. Veldig god. Would you like a cup of tea? Would you like a cup of tea, James? Oi. James. Would you like a cup of tea, James? Ok, nå skal vi smake Trouble Jam. Smaker en cherry. Den er så litt lang i sitt. Jeg har faktisk sett den, tror jeg. Jeg har faktisk sett den spanner. I don't know. Men jeg sitter den i blå, og den er dritgod. Du ser så søtt der ut, og så... Vi bare kjører på, vi. Nå tenkte jeg på noen fjord. Oh my god. Ok, bit begynt å smake. Hold den der. Legg om. Rikke, den er til deg. Du liker cherry. Synes ikke du den var god? Ikke Rikke. Hva synes du den var god? Men jeg kunne skikkelig lyse, som cherry. Oi. Ja. Jeg gjør denne 8 av 10. Jeg gjør denne 9. Folkens, that's for everything for this video. I hope you enjoyed and maybe give this a video a thumbs up. And then I will be very happy. Det blir litt på internasjonen. It's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. Hva sa anything? Jeg sa jo engelsk, men det var ikke god. Greit, da har vi smak på absolutt alt jeg kjøpt. Hva likte du best? Panda. What? Oh, this is heaven, you know? Det var too bad. Men ja, det var veldig gøy. Da smaket jeg på masse forskjellige ting. Og vi håper du klikker videoen og synes det var gøy, ja. Synes du var med? Du kjører aldri igjen, kudda. Vet du hva? Nå skuffer du meg. Men ja, jeg håper du klikker denne videoen her, og gjerne subscribe om du ikke gjør det. Og lik videoen. Thumbs up. Så skal jeg vise deg denne videoen, hvor mange du leiser nå, for at du skal bli med. Hva pleier du å få da? Jeg husker ikke. Tenk om du ble på sånn 2. Men ja, vi snakker snart, og... Jeg er veldig, veldig glad at jeg snakker snart. Love you guys. Ha det!